Sarpsborg har gått i en felle som jeg har sett Odd har gjort før også. Rosenborg føler jeg har gjort det. Hva snakker vi om? Jo, Rosenborg henter tilbake Henriksen etter å ha vært i utlandet, og kroppen er helt på randen av sammenbrudd. De henta Tetti tilbake etter en del år i Premier League som gjorde at han ikke hadde kropp lenger til å være der borte. Henter tilbake Selnes nå, ikke sant? Og tror at disse her gamle gutta som var stjerner for 5, 6, 8, 10 år siden på Rosenborg, var så gode at de var på landslag og ble solgt ut til Europa, at de på tampen av karrieren, når de er på en måte ferdig der ute og ikke holder nivået lenger, skal de komme hjem, og så skal de ta Rosenborg eller Sarpsborg eller Odd til nye høyder igjen på grunn av navnet sitt. Og det jeg mener er fryktelig, fryktelig feil strategi. Stefan Johansen, Jo Inge Berge. Det er ikke sånne typer i det hele tatt som har gjort at Sarpsborg har vært vanskelig å spille mot de siste åra. Det er egentlig mye mer ukjente spillere som har kommet fra Danmark, fra Afrika osv. Som har gjort at de har hatt en måte å spille på. Når Stefan Johansen kommer inn, så skal han gjøre sine ting på sin måte. Jo Inge Berge er jo en dinosaur av en spiss nå, gammeldags spisstype, har ikke tempo, aldri hatt noe særlig tempo, men har i hvert fall ikke tempo lenger nå. Så de går i helt feil retning i mine øyne, Sarpsborg. Jeg fatter ikke at de bruker pengene, de har jo masse penger som de har solgt for de siste åra, at de bruker det på å gi fete lønninger til eksproffer som pila peker rett ned. Det kan jeg ikke skjønne. Og hadde Stefan Johansen hatt noe og bidra med i norsk fotball nå, så hadde han vært på Aspmyra og spilt for Glimt i gamleklubben sin. Men det var ikke aktuelt for Glimt i det hele tatt, og det så vi jo i går hvorfor ikke det var det. Her er det en spiller som har lyst til å bare kose seg de siste par åra i Eliteserien, og det funker dårlig.